just a friend. Tilbake til en ny video her på min kanal. I dag så er det sikkert skikkelig mye bråk i bakgrunnen, og jeg prøver å snakke høyere, men det går liksom ikke. Vi er på åpen hall. Det er skikkelig mange folk her. Og da med skikkelig mange folk, så mener jeg liksom skikkelig mange folk. Så vi gjør lekser, som dere kanskje kan se her, mattelekser og genser og noe andre greier. Så akkurat nå så vi kjeder oss det meste, men vi prøver å få det beste ut av det. Vi prøver å få det beste ut av det. Vi prøver å få det beste ut av å kjede oss. Fordi vi har nettopp kjørt rulleskøyter, så dere kan se her nede. Jeg kan gå litt nærmere. Sånn at dere får se. Så, rulleskøyter, ja. Vi drev med rulleskøyter for litt siden. Vi skøyta liksom i en time. Ja, det er cirka en time. Og så hoppet vi på den gigantiske madrassen der borte. Den ser så gigantisk ut herfra. Men den er litt sånn, den er skikkelig svær. Den er større enn den her trappen. Hva er det lyden? Åja, det er bare det at de tar luften ut av en sånn ball der borte. Så man kan rulle i sånne luftballer. Men nok om det. Dette her er en video. Ja, dette her er selvfølgelig en video. Men jeg, siden jeg stoppet med klassenyheter, så har jeg så mye tid til å lage andre videoer. Så som i går. Denne her på, hva heter den? Det er en blogg. Ja, men hva heter det stedet? Åpen hall! Ja, åpen hall, det er sant! Åpen hall! Åpen hall, det er sant, ja! På Spikkestad, faktisk. Spikkestad, åpen hall. Det var en rar fyr. Eldo går der. En stor fyr som løp bak oss. Nå skal vi vise en liten del av oss. Vi danser rundt sånn, tror vi. Vi danser rundt som gjerninger. Nå står vi på rulleskøyter. Hei, jeg er her. Ja, hun er der. Sally! Er det greit at jeg sier navnet ditt på YouTube-kanalen min? Ja. Sally står også på rosa rulleskøyter. Og jeg har grønne. Jeg har også grønne. Og jeg er Henriette. Og det er Ingse. Ingse, Henriette, meg. Ja, deg. Sally og Nathalie. Alle vet hvem jeg er. Vi er rullegjengen. De fleste vet nok hvem vi er. Det er første gang den rullete jenter. Det er første gang jeg er på rulleskøyter. Ingse er sånn personlig greie. Kan du vise hva vi viser når vi gjør det? Ja, Ingse. Ok. Først skal jeg bare kjøre litt rundt. Vent, men jeg kan ikke filme om du kjører rundt. Ja, jeg gjør det. Jeg filmer. With the fun and doing what you're told. I don't mind even though I lose control. Oh, I just wanna have a good time. So call me when I'm there. Cause a night like this you never get to. Det er sånn litt filmsnutt av oss som bare. Nei, faen av oss. Hvorfor det? Fordi vi skal pakke det da. Awesome! Ja, ja. Men vi kan hoppe litt på den blå uansett. Dette er en liten skitt av et fint her. Jeg merker det! Så ja, dette er hendelig. Du gjorde det i sted, og du kommer ikke til å gjøre det igjen. Ok! Jeg hadde plutselig ikke nok i lagringsplass, men nå har jeg det. Så nå skal vi hoppe litt rundt for ingen grunn. Nei! Hvorfor hopper du alltid foran kamera da jeg filmer? Jeg vet ikke hvorfor jeg filmer. Fiks meg, jeg gjør det. Veldig fin stol. Ja! Ja! Et menneske. Et veldig fint menneske. To fine føtter. Faktisk tre. Tre fine føtter. Fire fine føtter.
sekkene fordi vi... Vi må dra siden klokken 4, og da stenger dette her, og vi har vært her siden skolen sluttet, og den sluttet 1:30. Og vi glemte å gjøre lekser dessverre, men... Det får vi gjøre hjemme hos meg eller noe sånt. Fordi vi lagde en vlogg, men vi ville jo informere dere om hva som skjedde, ja. Og... Selvfølgelig glemte jeg lekser. La meg ta en liten trist prat med dere. Så jeg startet YouTube-kanalen... Jeg startet YouTube-kanalen min fordi jeg ville lage en familie. Som jeg på en måte kunne styre. Det er alltid liksom moren og faren som er sjef med en familie. Det var liksom her to unger og alt dette her. Men jeg har 22 unger! 22 unger! Veldig masse. Tenk om du får 22 000 unger. Jeg kommer ikke til å holde styr på dem, men det blir gøy. Da kan jeg vise dem. Åh, jeg tenker liksom at jeg tenker tilbake. Fra tilbake til, og så tenker jeg, åh, det der gjorde jeg. Se på dette her, lille unger. Nå pakker vi bare. En liten speedthru av at vi pakker. Mens vi triste. Det er dessverre gå tilbake siden jeg hadde glemt. Denne genseren? Ja, den genseren. Så, Hei! Nå, hva? Hei. Hei! Ja, ok. Det var bare litt rart at en eller annen... Det hadde vært litt rart at en eller annen... Så nå går vi ned denne trappen og viste at vi kult gikk ned i sted. Nå går vi ned igjen. Ikke så kult. Men pass på så de ikke synes. Hva er det du mener? Hei, vloggen. Hva? Hei! Du, han sa hei, vloggen. Hei, vloggen. Jeg trodde det var vloggen. Ja, ja. Ok, hei, vloggen. Ok, vi skal kle på oss. Vi må si ha det, kjære 8,5. Hva er det? Hva er det? Du kan gjøre det på veien. Ja, men du bare viser skikkelig fort. Du skulle hente sparkesykkelen. Ja, og du mente gå skikkelig fort. Ja, men selv om jeg fort betyr ikke det at du... Ja. Men man kan egentlig gå begge veier, men ok. Så vi hadde en kjempefin dag på Rosarena. Så klart lov til å være med oss meg. Hei! Ja. Nå er jeg på meg hjem fordi at jeg sparkesykler, som jeg fortalte i en annen video. Så falt jeg en gang. Hun flyter og... ikke på bakken. Nei. Fordi jeg falt en gang, og så bare hodet mitt ble helt tomelomsk. Og jeg hadde ikke på hjelm da, så det var problemet. Tomelomsk. Så vi har hatt en fantastisk dag på Rosarena. Og, altså på vår ungdomsskole. Spikkestad ungdomsskole. Vi skal gå på den ungdomsskolen i fremtiden. Men når jeg er ferdig på trening, ser jeg på det skjelettet. Det skremmer meg så synssykt. Se i vinduet der. Kan dere se det? Det er et skjelett i vinduet der. Men det var liksom hver eneste dag etter trening, så er det liksom oppi der. Der, jeg tar på nå. Så oppi, hver eneste kveld så er det synssykt skremmende, fordi det er jo mørkt, og jeg ser et skjelett med hatt på oppi der. Ok, la oss skynde oss litt. Vent, nå husker jeg ikke veien. Det er ikke vanskelig. Jeg kan veien. Helt sikkert, fordi jeg pleier å gå bak for deg, så pleier jeg å gå til det grunnhus, eller hva det heter. Jeg går hjem fra Rosa Arena de fleste dagene etter trening. Nei, da går jeg den veien. Det er ikke veien til huset ditt. Okay. Sier ifra at vi kommer til grendehuset, eller hva det heter, så bare plutselig tut. Ja. Snarveier, ingen andre tar. Husker du når den der gikk opp bak oss mens vi gikk her? Ja. Men du trenger kanskje ikke filme at du går, for det er kanskje litt kjedelig. Bare filme tærne mine, hvor fine de tærne er. Ja, jeg kommer. Vi er snart på grandehuset. Så det skjedde noe. Mobilen min gikk tom for strøm på veien hjem. Så her er jeg. Dagen var over. Jeg var på åpen hall. Det var kjempegøy. Det er allerede mørkt ute, og ja, vi er på vei hjem. Gøy, jeg var hos Celine noen minutter senere, kanskje en halvtime eller noe sånt.
Og så henter pappa meg, og så er jeg her nå og ser på iPaden. Så det var videoen for i dag. Håpet dere likte det. Og ja, det var veldig gøy å gå på rulleskøyter. Jeg gleder meg til neste åpen hall. Kanskje jeg vlogger det også. Men jeg har så lyst til å gjøre det igjen. I hvert fall. If you liked the video, please leave a like. And don't forget to subscribe. And yeah, I guess that's a video.